I morgen skjer det, Morten. FK Haugesund, ut på her. Flotte Nadderud stadion. Gleder du deg? Det gjør jeg, og det tror jeg alle gutta gjør. Det blir godt å komme i gang. Holdt på lenge nå med å trene og trene. Så vi gleder oss. Det er for endelig å spille på gress igjen. Du er jo 32 år gammel blitt. Du er jo typen som jeg tror foretrekker fortsatt å spille på gress fremfor kunstgress. Det stemmer. Jeg foretrekker grønt, luktende gress. Noen har spådd oss nedenom og hjem at vi skal rykke ned. Men her i denne klubben så har vi tro på bedre tider, har vi ikke det? Jo, vi bryr oss egentlig ikke så mye om disse tipperne. Vi gjør ikke det. De har ikke vært på treninger og sett hva vi driver med. Så de bryr vi oss ikke så veldig mye om, egentlig, rett og slett. Nei, de bryr vi oss ikke om. Vi gjør ikke det. Men Morten, du er tilbake i klubben. Du returnerte i fjor sommer fra svensk fotball. Nå er du kaptein for en årets sesong. For et ganske ungt mannskap. Hva legger du vekt på altså når du er kaptein og i den rollen? Hva legger du i den kapteinsrollen selv? Ja, uansett om jeg har vært kaptein eller ikke, så er man jo så gammel og begynner å bli såpass rutinert at man prøver å rettlede en del yngre spillere. Da, og kjefte litt og heie litt på dem og prøve å få samlet den gjengen her til å bli en god fotballgjeng. Hva kan vi forvente av årets Stabæk? Hva kan vi forvente av årets Stabæk-mannskap? Stabæk.no er laget. Det får vi se på. Jeg vet at vi kan spille veldig god fotball. Og har gjort det i perioder i oppkjøringen. Og så gjelder det da å få disse periodene til å vare enda lenger. Og at vi klarer å være stabile i løpet av en hel sesong. Du som er i garderoben, veldig mange nye ansikter, veldig mange på tribunene her som ikke har sett så veldig mye til de før. Kan du gi oss litt insight nå? Hvem er denne El Ganassi? Hvem er de jo har publikum mye i vente? Ja da, vi har fått inn noe ekstra som jeg tror kan varte opp med noe spennende ute på banen her. Så det er bare å glede seg til. Blant annet har vi fått Asante da, som er kjapp. Så fikk vi jo Diomande som er sterk og skal lage litt mål inn i boksen der. Og så har vi Yasin som kom inn helt på tampen her. Og ser ut som en ordentlig luring med kula. Men i morgen er det altså FK Haugesund ut på Nadderud her. Hva type kamp blir det? Den første kampen i sesongen er alltid litt rann kriging. Det tror jeg uansett hvilken liga du spiller i. Så litt kriging blir det, men jeg håper at vi kan plukke fram en god del perioder hvor vi spiller god fotball også. Altså at vi får ett eller to mål mer enn, gjerne tre, mer enn Haugesund. Det høres veldig bra. Nadderud, klokken 18 i morgen kveld. Vi ses!